dyrevelferdsloven jo også gjelder for fisk, og derfor så har vi et ansvar i Mattilsynet for å sørge for at dyrevelferdsloven blir fulgt, da, at man forholder seg til den loven. Og da er det jo særlig viktig å kunne ha den kunnskapen som man får gjennom forskning, så man vet liksom hvilke tiltak det er som, hva er det som gjør at du har en fisk med god velferd, og hvilke tiltak skal vi fra forvaltningen sette i verk for å sikre at fisken har det godt. De som forvalter fiskehelse og de som er med og forsker på fiskehelse synes å ha et litt annet fokus enn myndighetene. Og da tenker jeg spesielt på hva som er med å bestemme om oppdrettsindustrien kan vokse eller ikke. For per i dag så er det man har sett seg litt blind på effekten av lakselus på villaks, og så har man glemt alle de andre parametrene på hva som er på en måte en god og bærekraftig produksjon. Og da tenker jeg på at kanskje svinnet burde vært med å bestemme om oppdrettsindustrien kan vokse, helseutfordringene generelt, velferden til fisk. Alt dette her, det er ikke i dag bestemmende for oppdrettsindustriens vekst, men det burde det jo bli hvis vi skal ta med oss det som er diskutert her i dag. Det er jo viktig å få ting fram i lyset. Altså, skal vi få gjort noe med problemer, så må vi diskutere det og vite litt fakta. Men også det etiske rundt det. Hva er det riktig å gjøre? Hva mener vi med fiskevelferd? I dag har vi hørt mange kjempegode foredragsholdere som har fortalt veldig mye spennende, og vi i Dyrevernalliansen kommer til å jobbe videre for at alle disse ressursene skal gjøre sitt beste for at velferden i norsk fiskeoppdrett skal bedres.